Jeg har haft en jobb, så jeg har rejst i alle kontinenter. Men den pladsen, som jeg slapper mest af på, det er når jeg kommer hjem til Etne. Jeg har jo altid haft lidt speciel smak, så men det klarer det fint at matche på møbelringen Etne. Jeg kan gjerne sætte lidt griller i hovedet på dem, når jeg fortæller, hvordan jeg vil have ting. Da. Men de kommer altid op med en løsning. Da. Hej, hej. Ulle Strømme, Ole. Skal vi høre? Ja, du har jo, du kender mig, så du ved, jeg er jo ganske speciel i hvad jeg vil have. Da. Det er helt sandt. Jeg kender dig, og du er meget speciel. Ja. Nej. Jeg ved det, jeg er ikke helt lik alle andre, når jeg skal handle møbler. Du er ikke det. Kundene våre er jo så forskjellige. Hva de ønsker av stiler, farger, type modeller. Dette er en sånn typisk lokal, lokalleverandør. Der du kan få bilder i all slags størrelser og utførelser. Skal jeg finne en kopp kaffe til deg? Og det å kunne finne fram de produktene som hver en kunde ønsker, er jo det som gjør jobben interessant, for ingen er like. Drømmer seg vekk. Jeg venter på kaffen. Venter på kaffe, ja. Vi holder jo til på i ei bygd, og vi må jo tilpasse kjedesortimentet til sånn som folk bor mer ute på bygdene. Ja. Høyt og fint, og det passer jo bra det da. Din høyde, så det er det super. Ja, ja. Og så at det er festet i veggen. Vi må tilpasse vårt sortiment litt mer etter de lokale forholdene som er her i distriktet. Kom der. Kom her. Kom der. Smiler du? Hvor skal du hen da? Rett inn til meg? Skal du rett inn til meg? Ha? Nå forstår du vel hvorfor jeg flyttet hjem til Vestland igjen. Da kan jeg bo sånn som dette her. Og det tror jeg hele Norges befolkning skulle fått lov å gjort en eller annen gang i livet sitt.